trodde Sjur Røthe kanskje karrieren var over. Denne Bech-Trevling-sykdommen var i ferd med å skape for mye problemer, så fant han ut av det med nye medisiner, har det blitt en av verdens beste løper igjen. Martin Jonsson Sundby, 18 individuelle starter i Ola VM. En haug med medaljer, men gullet det har latt vente på seg. Nå er det ingen som helst tvil om. Og Frankrike da, uten Maurice Magnifican. De har likevel da Clément Paris med i medaljekampen her. Overraskende og gledelig. Det går så fort opp her at det er kanskje ikke så mye å gjøre med det. Da spørs det om de venter til sprintbakken. Er det fransk angrep her? Prøver han litt. Han ser sterk ut, Martin. Det kan lykkes det her. Han øker nå. Det blir en meter eller to. Han titter tilbake. Kjør da, Martin. Har han enda et gir? Åh! Det er hardkjør her. De tre som kommer til å ta medalje, de skiller seg ut her. Martin Jonsson Sundby får 3-4 meter opp på toppen. Det er litt for lite. Ja, så er det en krevende utforkjøring. Hvem tør nå? Hvem våger å sette full fart ned i dobbeltdansen opp den bakken som venter? Det har vi sett flere ganger i dag. Martin er nær nå. Martin er nær. Men de er i ryggen igjen. De er helt opp i ryggen igjen når de går opp den siste lille bakken. Han må orke denne stigningen her, Martin. 300 meter igjen, og Sjur Røthe har ikke gjort noe ut av seg enda. Nå kommer han på siden. Ja, Sjur har fortsatt muligheten. Og det blir et jevnt oppgjør. Det blir en spurt. Sjur. Sjur er kanskje den beste spurten av disse tre i skøyting. Det er løst. Det er vanskelig å gå ordentlig teknisk. Og så rundt den siste svingen henter høyde der Martin Jonsson Sundby. Sjur Røthe forbi Røthe. Som nå kommer nærmere og nærmere, men det blir Sjur Røthe ett år etter at han ikke var i OL. Etter at sykdommen satt han ut, så er han verdens beste skiløper. Sjur Røthe er verdensmester. Fravås, han har vært verdens beste skøyter gjennom hele vinteren. Og han har den beste spurten. Han spurter ned Bolsjunov, han spurter ned Sundby. For en stigning på ett år. For etter hvert ny medalje til Martin Jonsson Sundby. Han var veldig nære der. Og så blir det fjerdeplass på Niskan, femteplass på Paris. Sjur Røthe i praktslag når det gjelder som mest. Han fikk løpet dit han ville. Det ble kjør på slutt. Han fikk